Leksjon 1. Katalysatoren for svensk tennis. God ettermiddag, Anna. Har du fulgt med på historien til svensk tennis? God ettermiddag, John. Ja, jeg har alltid beundret utviklingen. Et navn skinner over resten, Bjørn Borg. Bjørn Borgs karriere var virkelig en katalysator for svenske tennisspillere. Hans innflytelse på sporten er bemerkelsesverdig. Mange som fulgte i hans fotspor, anser ham som sin helt. Han inspirerte en generasjon med sine utrolige prestasjoner. Borgs rolige oppførsel på banen var uforglemmelig. Hans mentale styrke skilte ham ut fra konkurrentene. Hva tror du gjorde ham så suksessfull? Hans engasjement for trening var eksepsjonell. Jeg tror arbeidsmoralen hans påvirket mange unge spillere. Absolutt. Han viste at hardt arbeid fører til suksess. Hvordan revolusjonerte spillestilen hans tennis? Hans kraftige serv og fenomenale grunnslag var revolusjonerende. Mange spillere streber etter å etterligne teknikkene hans selv i dag. Hans ikoniske tilstedeværelse økte populariteten til tennis i Sverige. Han satte faktisk svensk tennis på verdenskartet. Har du sett noen dokumentarer om Borgs karriere? Ja, jeg så han som fremhevet hans største kamper. Rivaliseringen hans med John McEnroe var spesielt spennende. Den rivaliseringen var et perfekt eksempel på dramaet i tennis. Det viste frem Borgs indre kontra McEnroes intensitet. Jeg beundrer hvordan Borg beholdt roen under press. Hans evne til å holde fokus i kamper med høy innsats er beundringsverdig. Den ferdigheten er viktig for enhver idrettsutøver. Mange svenske spillere anerkjenner ham som sin inspirasjon. Jeg kan forstå hvorfor. Han banet vei for spillere som Mats Wilander og Stefan Edberg. Nettopp. Suksessene deres gjenspeiler grunnlaget Borg la. Hvordan tror du Borgs arv fortsatt påvirker svensk tennis i dag? Hans arv fremmer en kultur preget av fortreffelighet og besluttsomhet. Unge spillere er motivert av prestasjonene hans. Ja, de ser på ham som mer enn en spiller, han er et ikon. Det er viktig for suksessrike idrettsutøvere å inspirere neste generasjon. Faktisk kan rollemodeller påvirke håpefulle idrettsutøvere betydelig. Jeg tror Borgs historie viser at storhet er oppnåelig. Hans reise viser at dedikasjon og talent kan nå bemerkelsesverdige høyder. Har du sett noen unge svenske spillere som minner deg om Borg? Ja, det er flere lovende talenter som dukker opp i svensk tennis. Det blir spennende å se hvordan de viderefører arven hans. Deres fremtidige suksess vil avgjøre hvor dypt forankret Borgs innflytelse forblir. Jeg gleder meg til å følge karrieren deres. La oss feire Bjørn Borgs innflytelse på tennis. Leksjon 2. Dyrking av bærekraftige vaner. God kveld, Anna. Har du vurdert hvordan du kan utvikle bærekraftige vaner hjemme? God kveld, John. Ja, absolutt. Jeg mener vi alle bør bidra til bærekraft.
Jeg er helt enig. Hver liten innsats utgjør en forskjell. Hvilke bærekraftige praksiser implementerer du i hjemmet ditt for tiden? Jeg fokuserer på å redusere avfall ved å kompostere kjøkkenavfall. Det er en utmerket praksis. Kompostering beriker jorda samtidig som det reduserer avfall fra deponier. Ja, jeg synes det er givende å lage næringsrik kompost til hagen min. Jeg vil også begynne å kompostere. Hvordan begynte du? Jeg startet med å utpeke en spesifikk beholder for kompost. Det er veldig enkelt. Det høres overkommelig ut. Jeg skal se på å skaffe meg en søppelbøtte. Du kan også vurdere resirkulering som en annen bærekraftig vane. Jeg resirkulerer allerede, men jeg kan forbedre sorteringsprosessen min. Riktig sortering sikrer at flere materialer resirkuleres effektivt. Jeg synes ofte det er forvirrende, spesielt med forskjellige retningslinjer. Mange byer tilbyr ressurser som forklarer regler for resirkulering. Jeg skal sjekke hvilke ressurser som er tilgjengelige i mitt område. God idé. I tillegg kan du redusere engangsplast. Jeg har prøvd å erstatte med gjenbrukbare poser og flasker. Det er en god start. Å si nei til sugerør og bestikk av plast er et annet alternativ. Det skal jeg absolutt vurdere. Hver minste endring teller. Når vi snakker om endringer, utforsker du energieffektivitet i hjemmet ditt? Jeg har vurdert å bruke LED-pærer. LED-pærer bruker mindre energi og varer mye lenger enn tradisjonelle pærer. Å bytte til LED-pære virker som en klok investering. Det er det virkelig. Et annet alternativ er å installere en programmerbar termostat. En programmerbar termostat kan hjelpe meg med å spare på energikostnadene. Den lar deg planlegge oppvarming og kjøling basert på rutinen din. Jeg setter pris på alle disse forslagene, John. Jeg deler dem gjerne. Bærekraftige vaner kan ha stor innvirkning på miljøet. Jeg tror at de sammen kan skape en betydelig positiv endring. Absolutt. Små handlinger utført av mange kan føre til bemerkelsesverdige resultater. Jeg vil forplikte meg til å ta mer bevisste valg hjemme. Det er ånden. Å utdanne oss selv og andre forsterker vår innvirkning. Jeg kan dele det jeg lærer med venner og familie. Ja. Å spre bevissthet er avgjørende for å bygge en bærekraftig fremtid. La oss fortsette å støtte hverandre på denne reisen. Jeg gleder meg til å se hvordan dine bærekraftige vaner utvikler seg. Leksjon 3. Nybyggernes reise. God ettermiddag, Anna. Har du hørt om de tidlige nybyggerne i 1616? God ettermiddag, John. Ja, jeg kjenner dem. Reisen deres var ganske betydningsfull. Det var det virkelig. En familie skiller seg ut. Hvilken familie mener du? Jeg snakker om en kvinne som reiste til England med mannen sin og sønnen sin. Det høres ut som et modig forsøk. Hva førte dem til England? De søkte bedre muligheter og en ny start.
Mange nybyggere i den tiden var drevet av håpet om et nytt liv. Nettopp. Utfordringene i hjemlandet presset dem til å utforske nye horisonter. Hva var navnet hennes? Hun het Abigail. Hun ble et symbol på motstandskraft og styrke. Abigails historie må være fascinerende. Hva opplevde hun under reisen? Reisen over havet var farefull og lang. Jeg kan forestille meg hvor vanskelig det må ha vært for henne og familien hennes. De møtte urolig sjø og usikkerhet om fremtiden. Slike utfordringer ville kreve enormt mot. Abigail stolte på sin besluttsomhet om å forsørge mannen og sønnen sin. Familiebånd kan gi stor styrke i vanskelige tider. De møtte forskjellige kulturer i England, noe som beriket opplevelsen deres. Den eksponeringen må ha vært opplysende. Ja, Abigail lærte nye ferdigheter som senere skulle hjelpe henne med å slå seg til ro. Hva gjorde de til slutt da de ankom England? De søkte et fellesskap hvor de kunne etablere livene sine. Mange nybyggere følte et sterkt ønske om å skape et støttende nettverk. Abigails familie ble etter hvert en del av en voksende koloni. Det må ha vært givende. De bidro til utviklingen av bosetningen. Deres innsats spilte en betydelig rolle i det tidlige koloniale samfunnet. Hvordan formet deres erfaringer fremtidige generasjoner? Deres kamper og triumfer la grunnlaget for fremtidige nybyggere. Det er inspirerende å tenke på hvordan mot kan føre til betydelig endring. Absolutt. Abigails historie gir gjenklang selv i dag. Det understreker viktigheten av utholdenhet og håp. Mange kan hente inspirasjon fra reisen hennes. Jeg tror at å dele slike historier er viktig for å forstå historien vår. Definitivt. Historietimer hjelper oss å sette pris på ofrene som våre forfedre gjorde. Jeg håper å lære mer om andre nybyggere fra den tiden. Det finnes mange bemerkelsesverdige historier som har vært å utforske. La oss fortsette å forske sammen. Det hadde jeg satt pris på. Sammen kan vi bringe disse historiene frem i lyset. Leksjon 4. Debatten om republikker. God ettermiddag, Anna. Har du fulgt med på de siste diskusjonene om republikker? God ettermiddag, John. Ja, jeg har lagt merke til debatten i diverse land. Det er fascinerende hvordan noen nasjoner omfavner republikanismen, mens andre motsetter seg den. Ja, det er sant. Republikkbegrepet har fått fotfeste i mange regioner. Og har blitt en republikk siden den gang. Den transformasjonen er betydelig. Ja, det gjenspeiler et skifte mot demokratisk styresett i disse landene. Hva mener du er de viktigste fordelene med å være en republikk? Republikker understreker ofte viktigheten av individuelle rettigheter, offentlig representasjon. Nettopp. Innbyggerne kan velge sine ledere og påvirke politiske beslutninger. Denne myndiggjøringen fremmer en følelse av ansvar i befolkningen. Omvendt, hvilke utfordringer tror du republikkene står overfor?
En stor utfordring er politisk polarisering blant innbyggerne. Politisk polarisering kan føre til fastlåste styringsmønstre. Det kan også skape splittelser, noe som gjør det vanskelig å oppnå enighet. Noen hevder at selve valgprosessen kan være kontroversiell. Helt sant. Kampanjer kan noen ganger fokusere mer på konflikt enn på samarbeid. I noen land kan denne debatten overskygge viktige spørsmål. Det er viktig at publikum holder seg informert og engasjert. Utdanning spiller en viktig rolle i å fremme informerte borgere. Jeg tror diskusjoner som disse bidrar til å belyse republikkenes funksjoner. Ja, åpne dialoger kan oppmuntre innbyggerne til å delta i styringen. Tror du debatten om republikker vil fortsette å utvikle seg? Jeg tror det vil tilpasse seg etter hvert som samfunn endrer seg og vokser. Sosiale bevegelser former ofte diskusjoner rundt styresett. Nettopp. Grasrotbevegelser kan påvirke det politiske landskapet i stor grad. Historiske eksempler viser at presset for demokrati ofte er forankret i folket. Ja, innbyggernes stemmer driver kravet om endring. Jeg har lagt merke til at yngre generasjoner er spesielt aktive i disse diskusjonene. Ungdomsengasjement er avgjørende for enhver republikks fremtid. De bringer nye perspektiver og innovative ideer til bordet. Det er viktig å oppmuntre dem til å engasjere seg i samfunnssaker. Absolutt. Deres bidrag kan føre til progressive reformer. Etter hvert som debatten skrider frem, blir det interessant å se reaksjonene fra ulike regjeringer. Noen vil kanskje omfavne forandring, mens andre vil motsette seg den. Denne dynamikken vil forme fremtiden til republikker i ulike regioner. Jeg er spent på å se hvordan disse diskusjonene utvikler seg globalt. La oss fortsette å snakke om styresett og dets konsekvenser. Leksjon 5, vår kommende tur. God morgen, Anna. Er du klar til å planlegge den kommende turen vår? God morgen, John. Ja, jeg er veldig ivrig etter å få ferdig arrangementene. Jeg er sikker på at vi kan finne noen gode alternativer for overnatting. Jeg håper det. Å finne riktig hotell er veldig viktig for en god tur. Jeg er helt enig. Et komfortabelt opphold forbedrer hele opplevelsen. La oss søke på nettet etter hotelltilbud akkurat nå. Det er en proaktiv tilnærming. Søk på nettet gir mange valgmuligheter. Jeg foretrekker å se på uavhengige butikkhoteller først. Butikkhoteller tilbyr ofte mer unik atmosfære. De tilbyr vanligvis også mer personlig service. Det er en klar fordel i forhold til store kjeder. Hvilke funksjoner er viktigst for deg på et hotell? Jeg prioriterer et rolig sted og en komfortabel seng. Utmerkede kriterier. Jeg ser også etter gratis frokost. Gratis frokost sparer tid og penger hver morgen. Det gir en mer avslappet start på dagen. La oss avgrense søkeordene våre på internett. Vi bør spesifisere datoene og det generelle området vi foretrekker.
Ja, filtrering etter prisklasse vil også snevre inn resultatene. Har du sjekket noen spesifikke reisenettsteder ennå? Jeg kikker på noen sammenligningssider i morges. Disse nettstedene er nyttige for å se priser side om side. De gir en god oversikt over tilgjengelige tilbud. Jeg la merke til et hotell med veldig positive anmeldelser av personalet sitt. Positive anmeldelser fra ansatte er en sterk indikator på god service. Anmeldelsene nevnte også en fin takterrasse. En takterrasse høres perfekt ut for å nyte kveldene. Vi kunne kanskje ta en avslappende drink der etter sightseeingen. Det høres ut som en fantastisk måte å slappe av på hver dag. La oss sjekke tilgjengeligheten for det spesifikke hotellet. Jeg skal også sjekke direktesiden deres. Noen ganger tilbyr direkte bestilling bedre priser eller fordeler. Det er en veldig smart strategi, Anna. Vi burde utforske alle muligheter. Jeg ser at hotellet ligger i gangavstand fra hovedattraksjonene. Det er fantastisk. Det vil spare oss tid på transport. Mindre tid til pendling betyr mer tid til utforskning. Nettopp. Vi ønsker å få mest mulig ut av tiden vår i byen. Hva med å sjekke avbestillingsreglene? Det er en viktig detalj. Fleksible avbestillingsvilkår gir trygghet. Ja, uventede endringer kan forekomme, så fleksibilitet er viktig. Jeg ser et veldig attraktivt tilbud for et rom med byutsikt. En utsikt over byen ville vært fantastisk. Det forsterker hele opplevelsen. Jeg tror dette hotellalternativet oppfyller alle våre krav. Jeg er enig, John. Dette virker som det perfekte valget for oss. Skal vi fortsette med bestillingsprosessen nå? Ja, la oss sikre oss denne fantastiske avtalen med en gang. Utmerket. Jeg gleder meg til turen vår nå. Leksjon 5. Koordinering av planer. God ettermiddag, Anna. Har du tenkt på hvordan du skal informere vennene våre om turen? God ettermiddag, John. Jeg vurderte å opprette en gruppechat. Det er en god idé. En gruppechat gir mulighet for rask kommunikasjon. Alternativt kan vi også sende en e-post for å gi detaljert informasjon. E-post kan være nyttig for å dele spesifikke planer og tidsplaner. Jeg tror det å kombinere begge metodene vil være den mest effektive tilnærmingen. Ja, la oss gjøre begge deler bare for å sørge for at alle mottar oppdateringene. Jeg oppretter gruppechatten med en gang. Perfekt. Det vil gjøre det mulig for alle å dele tankene sine raskt. Hvilken informasjon bør vi inkludere i den første meldingen? Vi bør nevne reisedatoer, destinasjon og planlagte viktigste aktiviteter. Det høres utfyllende ut. Å inkludere en pakkeliste kan også være nyttig. Absolutt. Pakkelister sørger for at alle forbereder seg grundig. Jeg skal skrive melding som inneholder alt dette. Når du er ferdig, kan vi gjennomgå det sammen før vi sender inn. God idé. Jeg setter pris på innspillet ditt, John.
Samarbeid forbedrer planleggingsarbeidet vårt. Etter at vi har utvekslet meldinger i gruppechatten, kan vi sende en oppfølgings-e-post. E-posten kan inneholde alle detaljene som ble diskutert i chatten. På denne måten vil ingen gå glipp av viktig informasjon. Nettopp. Tydelig kommunikasjon skaper glede for turen. Når alle har bekreftet, kan vi fullføre bestillingen. Jeg ser frem til alle svar. Det gjør organiseringen enklere. Vi bør oppfordre alle til å dele sine preferanser for aktiviteter. Det vil hjelpe oss med å lage en reiserute som alle liker. Jeg håper de gleder seg til å delta i planleggingen. Engasjement fører ofte til større følelse av forventning. La oss også minne vennene våre på å vurdere reisearrangementer. Godt poeng. Noen kan trenge hjelp med transport. Jeg kan også inkludere det i gruppechatmeldingen. I tillegg kan vi arrangere en felles samkjøring, om nødvendig. Det hadde vært praktisk og morsomt også. Jeg liker tanken på å reise sammen som en gruppe. Det styrker vennskapene våre og skaper felles minner. Nettopp. Disse relasjonene beriker opplevelsen. Når meldingen er klar, sender jeg den umiddelbart. Jeg er spent på å se alle svar og ideer. Sammen skal vi gjøre denne turen uforglemmelig. Jeg gleder meg til å legge ut på dette eventyret med dere alle. Leksjon 6. Utforsking av veiene. God morgen, Anna. Har du tenkt på transport til turen vår? God morgen, John. Ja, jeg tror vi burde vurdere å leie en bil. Det ville gitt oss større fleksibilitet til å utforske i vårt eget tempo. Nettopp. Jeg liker å oppdage skjulte perler utenfor allfarvei. Har du internasjonalt førerkort? Jeg har ikke en ennå. Er det nødvendig for denne turen? Ja, det er ofte påkrevd når man kjører i et annet land. Jeg må søke om det før vi drar. Prosessen er vanligvis ganske enkel. Jeg setter pris på beskjeden. Hvor lang tid tar det vanligvis å få tak i den? Det kan variere, men de fleste tjenester behandler søknader raskt, ofte innen få dager. Det er betryggende. Jeg vil prioritere å få det gjort. Når du har tillatelsen, kan vi fullføre leiebilen vår. Hvilken type bil tror du ville være best for reisene våre? Jeg anbefaler et kompakt kjøretøy for enkel manøvrering i byområder. En kompaktbil har også en tendens til å være mer drivstoffeffektiv. Ja, drivstoffalternativer kan spare oss penger under reisen. Hvilke funksjoner synes du er viktige for leiebilen vår? Et GPS-system vil være svært nyttig for å navigere på ukjente veier. Det ville absolutt lindre stresset med å gå seg vill. I tillegg kan klimaanlegg forbedre komforten vår. Det gjelder spesielt hvis vi reiser til et varmere klima. Har du vurdert forsikringsalternativene som tilbys av utleieselskaper? Jeg har ikke gjort det ennå,
Det nødvendig å kjøpe forsikring? Det lurt å sjekke hvilke forsikringer de tilbyr. Å forstå begrepene ville beskytte oss i tilfelle en ulykke. Ja, det bedre å være forberedt på uforutsette omstendigheter. Jeg vil sørge for å spørre om forsikring når jeg bestiller. Det en klok avgjørelse. Sikkerhet bør alltid være en prioritet. Jeg gleder meg til å være uavhengig mens jeg utforsker. Kjøring lar oss lage vår egen reiserute og utforske slik vi ønsker. Har du noen spesifikke reisemål i tankene som vi bør prioritere? Jeg skulle gjerne besøkt noen naturskjønne utsiktspunkter langs kysten. Kystutsikten kan være fantastisk. Den skaper minneverdige opplevelser. Vi bør også vurdere å stoppe på lokale markeder for å kjøpe autentisk mat. Jeg enig. Oppleve lokal mat et av høydepunktene ved å reise. Det tilfører autentisitet og forbinder oss med kulturen. Jeg gleder meg til å oppleve nye smaker og utforske nye steder. La oss sørge for å planlegge turen vår grundig. Med dine ideer og mine forberedelser blir det en uforglemmelig reise. Jeg gleder meg til å legge ut på veien med deg. Eventyret venter på oss. Leksjon 7. New Yorks arkitekturs underverker. God ettermiddag, Anna. Har du noen gang utforsket de interessante bygningene i New York City? God ettermiddag, John. Ja, jeg har alltid vært fascinert av arkitekturen der. New York hjemsted for ikoniske strukturer. For eksempel skiller Woolworth-bygningen seg fremtredende ut. Woolworth-bygningen et klassisk eksempel på nygotisk arkitektur. Det var verdens høyeste bygning da den sto ferdig i 1913. Det bemerkelsesverdig. De utsmykkede detaljene virkelig imponerende. En annen slående bygning Chrysler-bygningen, som et mesterverk innen art deco-design. Jeg har alltid beundret spiret på Chrysler-bygningen. Det særegent og elegant. Nettopp. Den fanger essensen av tiden på en vakker måte. Jeg tror den ble ferdigstilt i 1930 og inneholdt mange innovative designelementer. Ja, den benytter en unik kombinasjon av tilbakeslag og dekorative motiver. Gargølene på bygningen gir karakter og sjarm. De bidrar virkelig til dens særpreg. Har du besøkt Empire State Building? Det har jeg. Empire State Building en av de mest kjente skyskraperne i verden. Art deco-stilen ikonisk. Utsikten fra observasjonsdekket fantastisk. Absolutt. Jeg husker at jeg følte ærefrykt for byens silhuett ovenfra. Bygningen har symboler fra sin tid, som det vakre taket i lobbyen. Jeg liker spesielt godt hvordan lobbyen viser frem intrikat håndverk. New York har mange arkitektoniske perler utover disse 3 landemerkene. Ja, det finnes utallige bygninger med fascinerende historie. Har du besøkt Flatiron-bygningen? Den unike trekantede formen fengslende. Jeg har sett det på bilder, men jeg må besøke det personlig. Du vil bli imponert.
Flatiron-bygningen har en særegen sjarm. Jeg har også hørt om One World Trade Center. Det er et symbol på motstandskraft. Ja, One World Trade Center står høyt og hyller byens styrke. Mange besøker stedet for å reflektere og vise respekt. Designet til One World Trade Center er moderne, men likevel respektfullt overfor senterets historie. Jeg setter pris på hvordan arkitektur kan fortelle historier og vekke følelser. Bygninger representerer ofte den kulturelle og historiske konteksten i sin tid. Å kjenne historiene bak dem beriker besøksopplevelsen. Jeg foreslår at du tar en gødet arkitekturtur under ditt neste besøk. Det høres ut som en utmerket idé. Det kan gi meg en dypere forståelse. New Yorks skyline fortsetter å utvikle seg, og viser frem kreativitet og innovasjon. Jeg vil gjerne være vitne til fremtidig utvikling innen arkitektur der. Hver bygning bidrar til byens karakter og skaper et unikt bilde. Jeg gleder meg til å utforske alle disse utrolige strukturene. Sammen kan vi sette pris på kunsten til New Yorks bemerkelsesverdige bygninger. Leksjon 8. Omfavn modenhet. God ettermiddag, Anna. Hvordan har du det i dag? God ettermiddag, John. Jeg føler meg veldig voksen i dag. Det er fantastisk å høre. Hva får deg til å føle deg slik? Jeg elsker å være den eldste på skolen. Det gir meg en følelse av ansvar. Det å være eldst kommer ofte med økte forventninger, ikke sant? Ja, det gjør det. Jeg føler behov for å sette et godt eksempel for de yngre elevene. Det er beundringsverdig. På hvilke spesifikke måter går du foran med et godt eksempel? Jeg prøver å hjelpe yngre barn med studiene deres når det er mulig. Å veilede dem kan også bygge opp selvtilliten deres. Jeg synes det er gøy å se dem forstå konsepter de sliter med. Det må være veldig givende. Det styrker lederegenskapene dine. Nettopp. Jeg veileder dem også under skolearrangementer. Det å delta i arrangementer styrker skoleånden, ikke sant? Ja, det gjør det. Jeg er stolt av å oppmuntre til deltakelse. Hvordan føler du deg om din rolle i fritidsaktiviteter? Jeg synes de er en utmerket mulighet for personlig vekst. De lar faktisk elevene utforske sine interesser og talenter. Jeg har blitt med i elevrådet for å ha en stemme i skolens avgjørelser. Det er imponerende. Ditt engasjement kan påvirke positiv endring. Jeg synes det er viktig å representere klassekameratenes meninger. Absolutt. Representasjon fremmer en følelse av fellesskap. Det oppmuntrer også yngre elever til å uttrykke seg. Føler du noe press for å opprettholde rollen din som den eldste studenten? Noen ganger føler jeg press, men jeg omfavner det som en del av det vokse opp. Å takle utfordringer er en viktig ferdighet for voksenlivet. Jeg ønsker å være en kilde til støtte for alle rundt meg. Din vilje til å hjelpe andre er et tegn på modenhet. Takk, John. Jeg setter pris på oppmuntringen din.
Hva er noen mål du har satt deg selv i år? Jeg ønsker å forbedre karakterene mine, utvikle lederegenskapene mine. Det er prisverdige mål. Å oppnå dem vil styrke selvtilliten din. Jeg planlegger også å organisere flere aktiviteter for yngre elever. Det vil skape en hyggelig atmosfære og styrke vennskap. Ja, det å bygge opp kontakter er viktig for meg. Det er inspirerende å se deg ta på deg et slikt ansvar i ung alder. Jeg tror jeg kan gjøre en forskjell, selv som student. Det kan du absolutt. Ditt perspektiv er verdifullt. Takk for at du trodde på meg, John. Din vekst vil inspirere andre, Anna. Jeg håper det. Sammen kan vi bygge et støttende skolemiljø. Jeg gleder meg til å se deg blomstre i din rolle som leder. Leksjon 9. Pakking for suksess. God ettermiddag, Anna. Har du begynt å forberede deg til den kommende turen vår? God ettermiddag, John. Jeg har begynt, men jeg sliter alltid med hva jeg skal ta med. Ja, det kan være vanskelig å bestemme seg for hva som er viktig og hva som kan legges bak seg. Nettopp. Jeg pakker ofte for mye, og ender opp med ikke bruke halvparten. Jeg forstår. En gjennomtenkt pakkeliste kan lindre det stresset. Det er en flott idé. Hvilke ting anser du som essensielle når man reiser? For det første synes jeg komfortable klær er viktig. Lag-på-lag-muligheter er ofte nyttige. Det gir mening. Lag på lag gir mulighet for justeringer basert på været. Jeg prioriterer også komfortable sko for turgåing og utforsking. Absolutt. Det er ingenting verre enn såre føtter når man reiser. I tillegg til klær anbefaler jeg å ta med toalettsaker i reisebeholdere. Jeg glemmer alltid å pakke produkter i reisestørrelse. Det ville spart plass. Ja, å minimere store gjenstander kan utgjøre en betydelig forskjell. Hva med teknologi? Bør jeg ta med meg den bærbare datamaskinen eller bare nettbrettet? Det avhenger av dine behov. Hvis du planlegger å jobbe, kan det være nødvendig med en bærbar PC. Jeg foretrekker å holde lasten lett. Et nettbrett kan være nok. Det er et klokt valg for fritidsreiser. Hva med reisedokumenter? Har dere et system for å organisere dem? Jeg anbefaler å legge alle viktige dokumenter i en reisemappe eller mappe. Organiserte dokumenter vil garantert spare tid under innsjekkinger. Ja, det er sant. Det forhindrer bryderiet med å lete etter papirer i siste liten. Bør jeg også vurdere å pakke snacks til reisen? Snacks er en utmerket idé. De kan være nyttige på lange reisetider. Jeg pleier å pakke med meg nøtter og granolabarer. De er næringsrike og enkle å ta med seg. Det er gode valg. Hydrering er like viktig når man er på reise. Jeg skal sørge for å ta med en påfyllbar vannflaske også. Å holde seg hydrert forbedrer den generelle reiseopplevelsen. Jeg setter pris på pakketipsene dine. De er ganske nyttige. Jeg hjelper deg gjerne.
Hva med underholdning på turen? Jeg laster vanligvis ned podkaster og lydbøker på forhånd. Det er en fantastisk måte å få tiden til å gå på reise. Jeg synes det holder meg engasjert, spesielt i lange venteperioder. Det er gunstig å planlegge underholdning på forhånd for en hyggelig reise. Synes du jeg burde pakke en ekstra bag til suvenirer? Det er en smart plan. Ekstra plass vil gi plass til eventuelle skatter du finner. Jeg skal huske på det, sammen med viktigheten av å pakke lett. Å balansere det nødvendige og plassen er nøkkelen. Jeg skal begynne å lage pakkelisten min basert på forslagene dine. Å lage en liste kan effektivisere prosessen og sikre at du ikke glemmer noe. Takk, John. Jeg føler meg tryggere på pakkeprosessen nå. Bare hyggelig, Anna. Sammen kan vi gjøre denne turen hyggelig og stressfri.